Velkommen til Bayer Cyclist. I dag så skal vi sykle en liten race med en del folk. Og da skal vi sykle ganske flatt i 19 kilometer. Og det kommer til å være veldig brutalt. Og så får vi se om vi klarer å tippe over til klasse C, eller holder vi oss til klasse D. Og det har vi svaret på etter racen. Og da tenker jeg, bare følge med. Jeg sikter for gull, jeg har tenkt å hi på, og da håper jeg at dere synes dette her kommer til å bli spennende. Hi en like, kommenter gjerne, og abonner til kanalen. Og da starter vi racen. Nå er det ett minutt til vi starter. Og så skal vi se om vi klarer å få varme opp godt nok. Fem, fire, tre, to, en, null. Planen er å være med i denne gruppa her, og se hvor lenge jeg kan være sammen med de. Så det ser ut som det har en bra tempo her, som jeg kan holde. Du kødder! Hva skjedde? Hva skjedde? Nå kommer det klosser. Nå går kortslutt av hele greia. Ja, det var kjedelig. Så det var denne gangen. Jeg fikk ikke gjort så mye mer enn det. Syklet litt grann. Ja. Så det var det. Jeg vet ikke, jeg bare kastet ut av hele appen. Og så, ja, her er vi da. Får ikke gjort så veldig mye med det. Irriterende. Jeg var så klar for å vinne. Men det går greit. Vi skal prøve å finne noe annet vi kan gjøre. Og så noen ganger så blir det sånn at man må avslutte på den måten her. Ikke noe gøy i det hele tatt. Jeg som skulle vinne og vise dere at gullmedalje, den skal jeg ha. Fikk ikke tak i den. Det var litt kjipt, for jeg hadde trent ganske mye akkurat for den ruta. Men litt senere, den samme kvelden, så klarte jeg å finne en annen tur som jeg kunne delta i, og da ble jeg med på den, og den vil da være i en annen video, og den vil komme ut om et par dager, så det er bare å følge med. Jeg håper dere likte denne videoen, og så kommer det nok en ny video snart igjen, så peace!